Dag. Vi skal nemlig på Kendrick Lamar-konsert. Er vi gira? Litt for gira. Vi betalte bare ganske mye kun for å finne på noe. Hedda drar hjem igjen til Norge i morgen, siden vi har vinterferie. Så da skal jeg feire Valentine's Day, alene i London. Så det blir artig. Det er kanskje kult, da. Ja, det, vi sier det. Akkurat nå så var vi inne på, var det Liberty det het? Ja. Klipp av meg som snurrer sånn i spørsmålet. Det kan vi kan filme det senere, utenfor Buckingham Palace. Vi skal dit. Akkurat nå i London så er det litt sånn duskregn. Og som alle vet så er det litt tyveri også i London, så vi må være veldig forsiktige med mobiler. Og kameraet blant annet. Nei, så, men det blir sikkert bra for det. Okay, vi er Brandy Melville. Vi ble så overrasket av den gata her. Hedda visste ikke at den fantes en gang. Jeg så den forrige gang vi gikk forbi den skurgata. Men jeg trodde bare det var sånn shady gata. Den spiller hvertfall bra musikk. Og de har egen sånn butikk med, er det på Urban Outfitters her da? De har det sminkemerket som er utenfor. Det som er der. Det er på Urban Outfitters. Ok, men det virker i hvert fall. Vi gleder oss masse. Så vi hadde egentlig tenkt å spise lunsj da, men skjer ikke. Den var søt da. Nei, det er egentlig greie priser. Da har vi stoppet for å ha en liten rask lunsj. Hedda gikk for en, var det yoghurt? Ja, det er yoghurt. Også en kaffe. Jeg vet ikke hva det her er. Jo, det er makaroni med noe ost og sånn. Også en liten kanelbolle. Veldig fint og sunt. Og etterpå så skal vi til Buckingham Palace. Det blir fint. Det er skikkelig klart, ass. Hæ? Det er skikkelig klart. Kameraet, ja. It's fascinating. I know. Så pent det sånn er. Der står ambulanse, da. Ja, det er jo det. Men det er bare zoom inn sånn her, sånn. Ja, det blir ikke klart. Der, ja. Så det er jeg veldig glad for. Så jeg puttet på lua mi i stedet. Det er nesten sol, ja. Sorry. Litt starstruck, du. Det er veldig mye. Nå skal vi til der... ja, der de stilte i Sherlock Holmes. Jeg ser det som en potetsodde. Vi er på det samme. Så det blir veldig spennende. Det var Hedda som introduserte meg når vi var hjemme i jula. Fokuserer ikke her. Når vi var hjemme i jula, det var da. Ja. Så introduserte hun meg for serien. Og den var veldig bra. Anbefales. Gå på Netflix. Nei, så vi skal der da. Ok, så det her er liksom den kafé-restauranten som de sitter i da. Og der er døra, som de filmer at de går ut fra. Hva er egentlig nummeret her da?
221 er egentlig nummeret. Men det er fint da. Det ligner, selv om det er bare... De bruker sikkert ikke inn av bygget, eller innsida. Veldig bra norsk, men ja. Det er første gang jeg har sett på en butikk at de selger cupcakes. Det var litt kult. Ok, jeg mistet Hedda nå da. Der ja, fant jeg. Jeg skal kjøpe den hatten her, tenkte jeg. Excuse me. Det, jeg synes den er veldig sør, kikket på den i går. Vart litt betatt av den. Den er litt trang med fletta på, men jeg elsker hatten. Jeg har den. Da er Hedda inn på togstasjonen og henter bagasjen sin, siden Hedda, som jeg sa tidlig i vloggen, skal hjem i morgen. Vi skal ligge på hotell i natt, så hun bare henter bagasjen nå før vi skal sjekke inn på hotellet. Og der skal vi slappe av litt. Hun skal ta en dusj, tror jeg, hvis vi får tid. Og så skal vi først nå innom Brusapotek og kjøpe litt frukt. Og da skal vi etterpå ta undergrunnen til London igjen, så vi får spist middag. Gikk det bra? Og så konsert, riktig. Så vi er på hotellrommet nå. Og nå må du koble iPhone opp til TV-en. Oi, det var... Ok, hotellrommet er overraskende fint da. Jeg ble overrasket. Snuppet varmt. Vi er i hvert fall på Wagamama igjen. Koselig. Og etter det her så skal vi på konsert. Yes! Og da skal jeg prøve å filme litt mer. Det her er Susanne in action. Det er dritgodt. It is indeed. Wait. Det er det samme som jeg hadde i Edinburgh. Det blir ikke klart. Åh, det ble klart! Jeg tror kanskje jeg bruker opp alt batteriet nå, men... Hvor mye batteri er det? Jeg vet ikke. Åh, look at them lashes! Damn! Ok, nå er vi her. Vi er så gira! Jeg har ikke vært så gira på dit lenge. Det er skikkelig svært, men jeg tror Telenor Arena skal være bittelitt større. Jeg tror det er noe sånn 18.000 her. Nei, det er 28.000. Åh, jeg har 28.000. Åh, ja. Da skifter jeg mening. Da vet jeg ikke hvor stor Telenor Arena er. Men... Det er noe samme. Ja, det er sikkert det samme. Vi sier det samme, bare for å skryte på Norge litt, men... ja, så vi er her i god tida. Jeg tror det er 1,5 timer til konsertet starter. Så jeg tror det også betyr at vi får med oss oppvarming, selv om det begynner sikkert når konsertet liksom skal starte. Så jeg vet ikke. Ok, da har vi kommet inn. Folk står fortsatt i kø selvfølgelig, for døra har ikke åpnet oppe her enda. Vi er ganske langt opp. Vi er veldig langt opp, men... Vi sitter liksom sånn at vi ser rett ned på scenen, tror jeg. Så jeg tror egentlig plassene er relativt ganske greie. Til prisen oppe. Det var litt det dyreste laget konsertbilletta. Jeg synes det er verdt det. Det var jo liksom... Det er verdt det. Det er... Ja, det var Hedda som bare sendte meg melding en kveld. Når jeg hadde kommet hjem til Trondheim. Rett før jul, og vi bare ville være med på konsert. Jeg bare, ok! Hvorfor ikke? Ok, da er vi inn. Og det er så sykt høyt. At det her er jo nesten det som er spenningen med hele greia. Det er sånn sær bratt her, men det er jo kjempebra, siden det betyr jo at alle kan se. Og vi er nærmere scenen enn det ses i kameraet. Det er kanskje sånn her på kamera føles ut sånn... Nei, ikke i virkeligheten. Hva er det du gleder mest av da? Nei, det er ikke konsertet.
Ja, men hva er konserten? Liksom... Kjemper din, hva? Bra svar! Hey, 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 hey